Hva er hans styrke, og hva er hans svakhet? Jeg tenker på en Trygve Lie som industriminister etter at Trygve Lie var fullstendig utbrent. Jeg vil ikke nevne andre navn. Men det er jo ikke. Det er jo ikke hva det en gang var når det gjaldt å velge dyktige mennesker i en regjering. Da kommer makelighetshensyn på en måte inn. Det er svakhet. Veldig svakhet. Dette at du skal ha folk omkring deg som klapper deg på skulderen. Noe sånt opplevde vi da, kan du si, i sluttfasen. Hvor endringene skjedde etter 61. Og nederlag i 65.